Er du interessert i å få noen nye ideer rundt musikkundervisningen? Kanskje litt ny inspirasjon? Da vil jeg tipse deg om MOVIT, rytmikk, stemme og kropp i musikkundervisningen. Her kan du bli nærmere kjent med rytmisk musikkpedagogikk og Dahl-Kroos rytmikk. Begge disse metodene handler mye om å bruke stemme, kropp og bevegelse når vi tilegner oss og lærer om musikk. Vi skal oppleve og utforske det musikalske materialet sammen før vi reflekterer over det vi gjør. Da kan det oppstå mye fint og spennende, og ikke minst mye gøy, både musikalsk og sosialt. Særlig Dahl-Kroos-rytmikk er forholdsvis lite brukt i Norge, men har lange tradisjoner i store deler av verden, blant annet i Danmark og Sverige. Den kan tilpasses alle nivåer og alle aldre, og kan inkludere alle musikksjangere. Dette er den første boka på norsk som omhandler Dahl-Kroos-rytmikk så bredt, både teoretisk og praktisk. MOVIT har også egne nettsider med 65 videoer og 15 lydfiler og en mengde praktiske komponeringsoppgaver. Det praktiske materialet vil egne seg godt fra rundt 7. trinn og oppover, og også passe fint for musikkstudenter og voksne som musiserer sammen i for eksempel kor eller korps. Det kan handle om utforsking og lek rundt puls, periode- og rytmefigurer, polyrytmikk, groovy sangaktiviteter, body percussion og støveldans, stomp og rytmisk samspill. Og ikke minst vil du få ideer til masse herlig Dahl-Kroos-metodikk. Klikk deg inn på notebutikken.no og søk opp MOVIT. Så kan du også finne innholdsfortegnelsen der du kan bla og se hva boka inneholder for øvrig. God fornøyelse! Anne Marie! Anne Marie!